Et gjennomsnittlig norsk kvinnehjerte slår 3 milliarder, 256 millioner og 92 000 slag i løpet av et liv. Eller, det hopper sikkert over noen slag. Når du en vakker dag ser den du skal dele livet ditt med. Eller når du ser barna dine høyt oppi et tre. Eller når du scroller ned over en liste for å se om du har kommet inn på akkurat den skolen. Og så ser du navnet ditt. Eller kanskje du ikke gjør det, og alt er bare dritt. Eller når du ser det du vet blir kjolen. Eller i sekunder før du skal hoppe i fallskjerm. Eller fra 10 meter ned i alt for kaldt vann. Eller når mor de roper på det med både for- og etternavn. Ja, hjertet det hopper sikkert over et slag eller ti, men det har ikke noe å si. Det er bare sånn som hjertet gjør. Og så fortsetter det bare å slå og slå og slå, akkurat som før. Bokstavlig talt frem til det øyeblikket du dør. Hjertet, det er helt fantastisk. Men det er ting jeg snakker om nå, det gjelder jo mannhjertet også, faktisk. Bare at jeg slår litt færre slag, og lever litt kortere, sånn generelt. Men allikevel, så er det noe med kvinnehjertet, så gjør det litt spesielt. For når jeg sier til folk at jeg skal skrive et dikt om det her, så blir det sånn, spennende. Så blir det helt sånn varm i blikket, så jeg nikker jeg anerkjennende. Som om at kvinnehjertet slår på en annen måte. Som om at det slår sterkere, eller hardere, eller mjukere, eller varere, eller bare er gåte. Som om at det var moralen i Dickens novelle. Eller hovedkarakteren i en Jane Austen-roman. Eller personen til en italiensk opera-sopran. Eller hva noe enn vi prøver å fortelle når vi snakker om hjertet på den måten. Men hvis vi heller prøver å se litt forbi kvinnehjertet som poesi og en analogi til hva noe enn vi ikke klarer å si på noe annet måte enn å måtte ty til lyrikk og romantikk. Men hvis vi heller fokuserer litt på genetikk og empiri, så skal jeg fortelle hvorfor kvinnehjertet er spesielt. Altså, misforstå meg rett. Det er ikke unikt, altså det er ikke litt unikt engang. Bare i Norge har vi millioner. Det eneste som er spesielt med kvinnehjertet er at det ikke tilhører en mann. At det har et litt annet livsløp på andre hormoner. Så hvis vi bare forsker på og utvikler medisiner for menn, så funker ikke de medisinene like bra for dem. Og nå vil kanskje noen gå inn som djevelens advokat og si at ja, men det og det og det er en kompliserende faktor. Det gjør forskningen som også vanskeligere, men da vil jeg heller gå inn i rollen som djevelens aktor og si at vi kan jo ikke forske på halve jordas befolkning, fordi det er vanskelig. Altså, den unnskyldningen er ikke engang åpen for tolkning. Det er klassisk strukturell misogyni. Eller i beste fall bare feik. Det skjer jo forskning på kvinnehelse. Men det skjer veldig treigt. Og det skjer fordi frivillige organisasjoner blar opp millioner og kjemper fram rettigheter man ikke har hatt fra før. Men en sånn utvikling burde jo ikke vært drevet av privat aktør. Staten tok ikke over ansvaret for barselstasjoner før i 1974. Altså, 6 år etter olja var det vel på tide å kunne ta vare på gravide. Sett i retrospekt, det er dritfrekt. Egentlig er det utidig, så hva om vi kunne sett litt fremover og investert fremtidig? Bare tenk på en kvinne du kjenner med et hjerte. Selvfølgelig det er verdt det. Og jeg har alltid tenkt på hjerte- og karsykdommer, sånn der mannegreie. Men det dør faktisk flere damer, det er en menn. Og da er jeg tilbake til poenget mitt igjen. Det at det knapt nok er et forskningsfelt, det er det som gjør kvinnehjertet spesielt.